Gartner Lotion med sin særegne opptreden. Og her kommer Kristoffer og Egil. Det var hyggelig at dere kunne komme. Ja, takk, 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 takk. Ja. Dere slitne nå, ser jeg. Så veldig slitent. Den sangen dere sang, den handler jo om hvordan det å være på kino. To gutter på kino. Ja. Ja. Det basert på egne erfaringer? Ja. Jeg har vært veldig mye på kino. Og jeg har også vært på kino med Kristoffer. Vi har kommet hjem fra kino, vi har opplevd så fantastisk mye spennende på kino. Mm. Tror du det et vanlig fenomen at gutter begynner å drømme om at kameraten var en jente på kino? Ja. Det et vanlig fenomen. Ja. Ja. Dere har jo en bemerkelsesverdig opptreden. Får man si, med pene ord. Og dere kanskje ikke enige i det? Nå var det mye snikksnakk her. Ja, det jo jeg som arkitektene bak sceneshowet til Gartner Lotion. Jeg finner på alt av tekster og hvordan vi skal oppføre oss. Jeg instruerer de andre veldig nitid. Ja. Og sier at her skal du stå, det skal du gjøre ditt, ditt, ditt. Så alt sammen et produkt av, din av min hjerne. Fantasi. Ja, akkurat. Nei, for jeg hørte rykter om da dere opptrådde på TV3. Så dere vil jo fortsatt ikke innrømme at dere har opptråd på TV3. Jeg har aldri vært på TV3. Nei. Men TV3 skrøt nå likevel av å ha Gartner Lotion her. Hvem var det som var der da? Ragnar Otnes, var det ikke det? Jo. Men altså, mitt problem er jo nå, jeg er jo ikke helt, klar, jeg er ikke helt sikker på, er det dere som er her hos meg i dag? Ja, det tror jeg. Det var kanskje litt vanskelig. Det er han, og så er det meg. Ja, det er Kristoffer og Egil. Ja, da får vi ta det på god fisk. Ja, men grunnen til at dere har kommet her i dag, det er jo at dere er veldig engasjert i grøntsaken. Kristoffer? Hvorfor får vi da det uttrykket her? Grønt, grønnsaken, grøntsaken? Nei, ikke grøntsaken, jeg tenkte mer på grøntsaken, altså det som handler om planter og sånn. Sånn alle miljøvernsaken liksom? Ja, på en måte. Når det er snakk om miljøvern, så er det en sak vi brenner veldig for. Ozon. Ozonlaget er i forverden med å forsvinne. Ja. Dette har blitt et hull. Hvis man tar jordkloden som en veldig, veldig, veldig stor bowlingkule, ja. Så er det et hull som er så stort over i ozonlaget, og der forsvinner all oksygen ut i verdensrommet, og der er det ikke noe nytte av, det har ikke noe nytte av oksygen ut i verdensrommet. Det kan være bra for de romfarerne som blir sugt ut av romfartøyene sine. Ja, det var interessant, det har jeg ikke tenkt på. Men betyr de trenger det at oksygen, men det blir ikke nok oksygen, for verdensrommet er kolossalt. Ja, men betyr det at vi er i ferd med en veldig, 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 veldig stor by? Ja. Og hvis, ikke for å avbryte deg nå, men betyr det at vi er i ferd med å... Egil vet alt, fortell mer om ozonlaget. Ja, men mister vi oksygen nå? Det er praktisk talt ikke noe oksygen igjen. Innenfor atmosfæren så er det nesten ikke noe oksygen igjen. Nei. Og for å gjenoppbygge den oksygenen som nå har blitt borte... Så planter vi en plante. Hvorfor det? Jo, det er jo deg som skal svare på det. Ja, men du tar jo ordene ut av munnen på meg. Jo, men vet du hvorfor det? For jeg har så immere liten tid igjen, for dere skravler så mye. Derfor må vi skynde oss litt her. Altså, hvilke kamera er det på nå? Nå skal vi henvende oss til stjernen. Det er der, ja. Vi skal... Disse plantene, de produserer oksygen via fotosyntesen. Alle grønne planter gjør det. Derfor så må vi så planter i tusentals. Sånn. Dette er kruspersille. Dette legger vi matjord over, og så vanner vi solid med godt norsk vann. Sånn at det skal vokse. Akkurat. Og komme opp, og så trenger man å stelle plantene også. Ja, hva gjør man da? Hvordan steller man plantene, Kristoffer? Er det sånn at man synger og prater til den? Ja. Kan du ta en sang nå, kanskje? Nei, vi har ikke tid dessverre, men vi skal prate. Takk for at du minnte meg på det. Ja. Men da synes jeg at dere skal gå... Har vi nevnt at vi har lagt ved frø ved de nye CD-platene våre? Nei, du har ikke nevnt det. Her, nevn det. I CD-platen... Inni her, så ligger det frø. Så hvis man skal så frø, så kan man bare kjøpe den CD-platen, og så ta frøene sånn som jeg gjorde ned i jorden. Kristoffer hadde først gravd sånn, og så puttet vi frøene opp og vannet sånn. Men vet du hva, nå skal jeg sende disse kjekke unge mennene ut, og så skal dere... Han vet alt om de frøene, jeg er ikke så god på det. Nå skal dere være stille, og så skal jeg... Jeg er mer med på å lage tekster nå. Det som er poenget her nå, det er at de skal nå gå ut, og så skal de dele ut ett frø til hver av deltakerne her i dag, og så skal de
få lov til å gå hjem og plante dette frøet, og det oppfordrer jeg dere til å gjøre det samme, sånn at vi kan redde ozonlaget, og sånn at vi har noe å puste i. Takk. Vi kommer snart. Det selvfølgelig Se og Hør og TV2s sommerkonkurranse, den store skattejakten, som hvor syv finalister da kniver om en aldri så liten bil. Hei igjen. Hallo, ja. Hei. Det var koselig å se dere igjen. Takk. Ja. Det var litt fint for at Egil litt uhøflig ble avbrutt her I sted når han fortalte litt om ozonlaget. Vi skal bare vise en av effektene av manglende oksygen, så får man en tå som bøyer seg her ytterst I leddet, ytterst på tåen. Off. Ja, flytt den, for den var kanskje veien der. Ja, så skal du se 90 graders vinkel her. Ja, akkurat. Det på grunn av manglende oksygen. Altså, Kristoffer har masse genetiske svakheter som skyldes. Fryktelig alvorlig. Dette min fot. Den ser litt bedre ut. Han må ha egen knips og telle til tre. Vi ser. 1, 2, 3. Wow! Og så kan du kan noe annet også. Ja, den kan utvides til å bli sånn. Ja. Ja, så må du... 2, 3. Og så opp der etterpå. Ja, det var ikke verst. Sånn da, hvis det tøft. Ja, det ganske tøft. Kan du bruke dette til noe praktisk? Kan ikke lage mat med det. Nei. Ikke... Nei. Man kan gjøre sånn. Spre det. Spre det, ja. Eller tappe med det sånn. Ja. Altså, dette er det noe du født med, eller har du brukt lang tid på trening? Jeg styrer jo alt, og jeg har lært Kristoffer opp dette. Du har lært han opp til det, ja. Mm. Vi kan ikke akkurat sitte her og ta på all din tid. Jeg vet, det masse ting du skal gjøre på programmet. Jeg har det, planten men jeg synes det var... som vi sådde i sted er blitt kjempe... Ja, men skulle ikke det være kruspersille? Nei da. Nei. Det skulle visst ikke være... Ta den også. Jeg har en tå her, jeg vet ikke om... Ja, vi så den nå I sted, så da tror jeg vi går videre med tær fra tær til noe helt annet. Det har litt med det med negler å gjøre. Fortell om hvordan du fikk det til. Hva som skjedde egentlig når du fikk det der? Ja. Tusen takk! Det var hyggelig at dere kunne komme. Du ute og sykla. Dere kan kanskje sitte her I kveld, dere!